Hvor det passer dere! Oi! For meg som trener og for oss som ledere så er jo det å kjenne spillerne våre en forutsetning, og vi bruker mye tid på å bli kjent. Noen er jo veldig enkle å bli kjent med. Lisa er veldig blid når hun er blid. Hun er veldig sint når hun er sint. Lisa! For Lisa så er Lars kjempeviktig. Hun er veldig, veldig glad i han. Det har bare blitt vanskeligere med nye situasjoner. Er du ikke enig? Jo, det er den usikkerheten på det nye. Bare vi får han ut av huset, og når han kommer til det han skal, så synes han det er kjempegøy. Fredrik skrøyte av deg. Du var blitt så flink til å sprette med ballen. Hallo! Alle som spiller håndball gjør feil. Ja. Til og med jeg har gjort feil. Her har du? Ja, til dem. Da vi var på restaurant, så spiste Theodor pizza for første gang sammen med oss og den gjengen i min hjelta. Første gang han skal spille kamp? Nei, det hadde vært så gøy det. Å være med og spille kamp og liksom være en av de som betyr noe. Ikke sant? Men, ja. Det store målet for miniheltene, det er da når vi kommer etter sommerferien og spiller vår første kamp. Vi er invitert da til Kristiansand og landsturneringen i håndball. Jeg er også ganske spent på hvordan dette her vil barke i vei. For det første så skal vi jo da ut og reise for første gang med miniheltene. Man er en del av et mye større miljø enn det vi noen gang har vært i nærheten av. Så det er mange ting som gjør at man har litt sommerfugler i magen. De er større enn oss, og de er eldre enn oss, men det spiller ingen rolle. Er det vi? Kommer Fabian i full fart her? Å, kjempebra, Fabian! Det er så fint. Når mamma er med, så er ting mye mer skummelt, og han kan nekte litt mer, og jeg har ikke god innflytelse på han akkurat på det området der. Men Linda får han jo med på masse ikke jeg kanskje klarer. Han har utfordring med synet, så han mangler litt dybdesyn. Så på håndballen, jeg tenkte jo det når han begynte på håndballen, at det å få tak i ballen for Fabian er nok en utfordring. Og det er jo viktig i håndball. Hei, hei. Jeg setter oss i bya. Fabian er en veldig morsom kar som har mange spillopper på lur. Er det her typisk? Det er overmorsomt, det. Men er det her typisk? Det er noe. Jeg tror ikke jeg hadde turt å sette deg sånn i mørket, i hvert fall. Fabian har noen gode venner som kjenner han veldig godt. De er veldig snille med Fabian, men jeg tror ikke det er i hovedsak derfor de er vennene hans, men at han er veldig morsom å være sammen med. Ja, Linda, hun har jo så mye kjærlighet å gi. De to har jo virkelig finnet hverandre og blitt ordentlig glad i hverandre. Hvis du er putt og sniver bare... Rød for meg. Jeg husker det. Pappaen over her. Pappaen var rasende. Så kom de over her til slutt. Pluto først, og pappa etterpå. Han kjenner en del på det at de andre er raskere og flinkere. Og hva er Linda? Hei! Fabian var jo med i fotballen, så skulle de begynne å fordele laget. Altså de beste på ett team, og de dårligste på et annet team.
Og da tenkte jeg at det nederlaget trengte ikke Fabian. Ja. Det er sant. Jeg da være litt rolig og sjekke hvis jeg bare tar med fyren ut i det rommet. Ut der. Å, ja. Ha det, Hanne! Jeg tror ikke en buss har lyst på en bil i rumpa si. Nei. De tirsdagene gleder Fabian seg veldig til. Da skal de rett etter skolen, så tar Linda med seg Fabian til Linda. Og der spiser de brødskiver med nougatti, som egentlig ikke Fabian får lov til midt i uka. Puss, puss! Nei, eneste nougatti er så sykt. Hvem er det? Rikke, da hun spiser kjokolade nesten hver uke, hver hent. Ja, der er pappaen til Lars. De kommer nå, og Lars, ser du det? Vi må løpe inn og hente ball og tilbake igjen. Oi, den ble stående. Det var ikke verst. Stillingen er 1-1. 2-2, 3-2. Bra, Belina! Nydelig, Lars. Det er mål. 6-5. 6-6. Herlig, Fabian! Jeg er jo veldig spent på turen til Kristiansand. For oss alle sammen, på en måte. Og så er det rart å stå her i dag. Hvor vi mangler noen.